Men vi har altså noen utfordringer knyttet til sektorens virkemåte som kan oppsummeres med ett stikkord. Ulikhet. Det handler om balansegang, offentlig velferdsstat, kollektive og private løsninger. For en bransje som dreier seg om investeringer og forsikringer, så er risikovurdering helt avgjørende. For at et foretak skal være villig til å låne penger til en person, eller forsikre en persons kommende helseutgifter, så er det selvfølgelig av stor interesse hvor stor sannsynligheten er for at pengene betales tilbake, eller at vedkommende blir syk. Løsningen er selvfølgelig at tjenesten prises forskjellig, avhengig av hvem som kjøper den. Har du mye penger, er det billigere å låne, og du får høyere rente ved sparing. Jobber du i et kroppsbelastende yrke med større sannsynlighet for å bli langvarig syk, ja, så blir forsikringen dyrere. Og litt avhengig av hvilke tjenester det er snakk om, så er det ofte en ulempe å ha dårlig råd. Ha sykdomshistorie i familien, være ung eller være kvinne. Da skjønte dere at jeg mente tjenestepensjoner. For oss så er dette altså barnelærdom. Men kort sagt, altså på de områdene der hvor private løsninger fra vår bransje erstatter kollektive løsninger som offentlige velferdsordninger, så bidrar dette til å øke ulikheten i samfunnet. Dere, det er et stort ansvar. Så ser vi at vi som representerer bransjen med størst, så ser vi også at vi representerer den bransjen med størst forskjeller i lønnsutvikling. Heltidsansatte kvinner i finansbransjen hadde altså i 2012 en årslønn som tilsvarer 74,1% av menns årslønn. Altså dette er en pinlig jumboplass. Og for heltidsansatte kvinner i alle bransjer så tilsvarer lønnen 88,3% av menns lønn. Altså finansbransjen ligger altså 14 prosentpoeng under landsnittet. I tiårsperioden 2003-2012 så ble lønnsforskjellene mellom kvinner og menn redusert eller uendret i alle næringer. Med unntak av ansatte i finansielle tjenester. Og finansbransjen er også den bransjen med klart størst forskjeller mellom de lavest og de høyest lønte. Og derfor er det sånn at selv om vår bransje samlet sett har den sterkeste lønnsutviklingen av alle næringer, så er det altså store grupper som ikke er med på denne lønnsfesten. Og noen som til og med har negativ lønnsutvikling innenfor næringen vår. Bransjen bidrar også til mer ulikhet gjennom lønnsutviklingen på eget område. Og hvordan kan vi snu den utviklingen? Årsaken til at vår bransje skiller seg ut med sånne store forskjeller, er at forhandlingssystemet for lønn skiller seg fra alle andre forhandlingsområder. Det er altså ingen annen måte å løse de utfordringene på, enn å se på selve lønnssystemet i bransjen. Og her er HK som LO-forbund og LO Finans en nøkkelrolle. En bunnplanke i den norske modellen er systemet for lønnsdannelse. Frontfagsmodellen. Det er konkurranseutsatt industri som utgjør et anker i lønnsutviklingen. Det skjer enten det er forbundet eller om det er LO som forhandler. Og LO og forbundet forhandler løsninger både overfor industri, tjenestyting og stat og kommune. Og fordi LO har så mange medlemmer, har forbund i alle de viktige sektorene og samordner lønnsdannelsen, så blir også lønnsutviklingen dere relativt lik i alle sektorer. De andre fagorganisasjonene, de fyller altså ikke en sånn rolle. De har til sammen færre medlemmer enn LO,
og de dekker ikke arbeidslivet på tvers. Akademikerne en samling av ulike akademiske profesjonsgrupper, som også ønsker større lønns, større inntektsforskjeller. De har ingen rolle i inntektsoppgjør i privat sektor. Unio en organisasjon for høyskolegruppene i offentlig sektor, sånn som lærere, sykepleiere og politi. Og YS, som organiserer mange av de samme gruppene som LO, har altså bare en fjerdedel av medlemmene, og mye mindre intern samordning forbundet imellom. De har mindre medlemmer i alle sektorer enn LO, unntatt i finanssektoren, hvor vi finner de største lønnsforskjellene dere. Et hovedgrep som må gjøres altså å få mindre spenn i lønnsutviklingen i næringen. Og da må det sentrale oppgjørets betydning bli større, sånn at det legges flere føringer og premisser inn mot det lokale oppgjørene. Samtidig så det behov for en styrking av de tillitsvalgtes posisjon i de lokale forhandlingene, både i sentralavtalen, i bedriftsavtalen og i hovedavtalen. Så vår bransje en viktig bransje, men den egner seg altså ikke til å løse alle oppgaver. Den trenger rammer for å fungere optimalt. For oss så en rettferdig lønnsfordeling vår høyeste prioritet overfor næringen. Jeg har altså gledet meg lenge til denne dagen. Fordi vi har utfordret ulike meninger til å gi sine synspunkter på hva som god norsk politikk på området. Jeg slutter der. Jeg håper at vi skal få en fantastisk dag med mye meningsbryting og gode diskusjoner i løpet av dagen. Takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha. Da Per Borten hadde havnet som finansminister, eller statsminister, så spurte jeg han hvordan han trivdes. Så sa han, en ting har imponert meg mer enn noe annet, og det lojaliteten til embedsverket. Lojaliteten til embedsverket stor, uansett hvilken type regjering, hvilken type statsråder vi har. Da jeg for kort tid siden snakket med en ansatt i Finansdepartementet, så spurte han, hvordan klarer Siv Jensen seg? Hva synes du? Og så svarte han, Syns du hun snakker som en finansminister allerede? Nå skal vi i alle fall få høre finansminister Siv Jensen. Ordet ditt. Vi spent på hva du har å bringe på samlingen. Tusen takk, og tusen takk for invitasjonen til å komme hit og snakke om et veldig viktig tema, nemlig finansnæringen. Den viktig. Det betyr veldig mye, ikke bare for de som jobber i den, og ikke bare for forbrukerne, men for stabiliteten i hele norsk økonomi. Så det jo fristende å kommentere litt på det Geir sa, fordi at jeg kan jo innimellom være veldig enig at alle finansministre, uansett hvilken partifarge de har, de får et sånt, får en sånn egen måte å snakke på. Jeg kan love at det ikke et eget kurs man går i Finansdepartementet, men det handler av og til om at tematikken og de tingene som vi skal snakke om, veldig alvorlige ting. Jeg kan bare ta ett eksempel på det, som går jeg langt utenfor manus, men jeg mener at det en god illustrasjon. Nemlig mange av overskriftene og ingressene som skrek mot oss i avisene før jul, i forbindelse med boligmarkedet. Det var mange aktører i det, som bidro til en negativ spinn, negativ psykologi, hos forbrukerne i sitt liksom, forhold til hva skjer egentlig nå med boligmarkedet. Skal jeg selge? Skal jeg ikke? Tør jeg ikke? Og da mener jeg at den til enhver tid sittende finansminister har et hovedmål, og det å bidra til å dempe det. Og da skal man være litt kjedelig og litt trygg, og det jeg i grunn veldig godt fornøyd med at jeg klarer å være når det nødvendig.
Finanssektoren bidrar til å kanalisere sparepenger til lønnsomme investeringer, omfordele risiko og gjennomføre betalinger på en effektiv måte. En velfungerende finanssektor bidrar til vekstevne I økonomien. Samtidig så har historien vist oss at problemer I finanssektoren kan føre til kraftige og langvarige økonomiske tilbakeslag. Norske myndigheter og norske banker lærte mye av den norske bankkrisen på begynnelsen av 1990-tallet. Likevel må vi også trekke lærdom fra den siste finanskrisen. Og jeg vil åpne med å peke på tre viktige erkjennelser. 1. Finansmarkedene globale, men ansvar for tiltak og kostnader ligger I stor grad hos det enkelte land. Banker og andre finansinstitusjoner nasjonale foretak. Både under vår egen bankkrise for over 20 år siden, men også under den internasjonale finanskrisen, så måtte problemer og kostnader primært håndteres på et nasjonalt nivå. 2. De soliditetskravene som vi har stilt til bankene I Norge og I andre land, har ikke vært gode nok. Internasjonale regelverksendringer og nye risikomodeller I årene før krisen, gjorde at bankene kunne redusere egenkapitalen sin betydelig. Og det gjorde bankene samtidig som de I realiteten tok mer risiko. Den strategien ga stor overskudd og kraftig vekst I mange europeiske og amerikanske banker I noen år, men viste seg katastrofal da tapene begynte å komme I 2007 og 2008. Det et kinesisk ordtak som sier at om alle feier for egen dør, så blir verden skinnende ren. Og det I grunn et visdomsord som passer ganske godt inn I bankregulering. For å være sikre på at alle land følger intensjonen I det ordtaket, så viser all erfaring at det må stilles krav til både land og banker. Det gjennom internasjonale organer blitt lagt ned et omfattende arbeid med å forbedre kravene til regelverk og tilsyn. I Norge så har vi valgt å starte innfasingen av EUs nye soliditetskrav noe tidligere enn det vi forpliktet til. Det har også Sveits og Sverige gjort. Valgt å ligge I forkant. Og forholdene ligger veldig godt til rette for at vi kan gå raskere frem I Norge. Norske banker lønnsomme, og mange oppfyller allerede de nye kravene. Og det har vært bred enighet om denne strategien. Et enstemmig storting vedtok de nye kapitalkravene sommeren 2013. Det tredje punktet. En viktig lærdom fra finanskrisen ganske enkelt at det farlig med høy gjeld. At høy gjeld kan være farlig både for den enkelte og for samfunnet, det noe alle vet. Det vi ikke vet, hvor høy gjeld vi kan ha før det går galt. Norske husholdningers gjennomsnittlige bruttogjeld utgjør nå mer enn 2 ganger disponibel inntekt. Det høyere enn noen gang, og det høyt sammenlignet med andre land. Samtidig så husholdningenes rentebelastning lav I et historisk perspektiv. Men ettersom de aller fleste husholdninger har flytende rente på sine lån, så vil selv små renteøkninger slå ut I høyere rentebelastning og lavere kjøpekraft. Det har vært mye diskusjon rundt Finanstilsynets retningslinjer for å bidra til forsvarlig utlånspraksis. Det var et hett tema I valgkampen. Det har vært et tema I boligbransjen. Det har vært et tema hos bankene. Og mange har hatt litt ulike syn på hvordan vi eventuelt skal gjøre endringer I det. Jeg av den oppfatning at selv om vi skal ha gode og forutsigbare retningslinjer, så må ikke retningslinjene bli så strenge at de stenger for at trygge låntagere skal kunne få lån, også I tilfeller hvor de ikke har en kapital på 15%. Her det liksom noe med debatten rundt det. Altså man skaper et inntrykk av at bare du kommer til banken med nok egenkapital, så skal du liksom per definisjon kvalifisere til å få lån.
Men det altså mange mennesker som i en situasjon hvor de ikke har hatt anledning til å akkumulere egenkapital. Fordi de har vært studenter, fordi de sitter med studielån, og fordi de akkurat i ferd med å etablere seg i arbeidsmarkedet. De har fått en god jobb, fremstår som en solid tilbakebetaler. Og den fleksibiliteten jeg veldig opptatt av skal ligge i regelverket, og det vel i grunn også det bankene har vært veldig tydelige på, at de må få anledning til å vurdere hver enkelt låntager utifra fremtidig tilbakebetalingsevne. Det må være nøkkelen. Det har jeg bedt Finanstilsynet om å svare på, og det svaret foreligger nå i løpet av få dager, så da får vi følge opp det på egnet måte. Gjennom fjoråret så vi tegn til en mer moderat utvikling i boligprisene. Bankene bør selvsagt ta høyde for at boligprisene kan falle, og at betalingsevne når de vurderer lånesøknadene. Som det sto i Fri Fagbevegelse, så dette første gang finanskonferansen får besøk av en FRP-politiker. Jeg har kjent litt på det før jeg kom hit, men jeg synes derfor det veldig riktig å si noe om de prioriteringene som vi har lagt til grunn for vår politikk for finansnæringen. Hva spesielt for denne regjeringen? Mitt første poeng at det mer som samler enn som skiller i norsk politikk for finansmarkedene. Det har vært bred enighet om at de kravene vi stiller om sterkere egenkapital til bankene, det har vært bred politisk enighet om det arbeidet som vi nå gjør for å tilpasse reglene for tjenestepensjon til den nye folketrygden. Fagbevegelsen en viktig premissgiver i det arbeidet, der arbeidslivets behov førende for hvilket regelverk vi har og lager. Det andre poenget jeg har lyst til å trekke frem, det at vi har en del utfordringer der vi i Norge må samarbeide for å få løsninger som bedre tilpasset våre nasjonale forhold enn de generelle EU-reglene. Jeg har pekt på at vi som et lite land i utkanten av Europa må passe godt på kapitalkravene for bankene. Men jeg skal ikke legge skjul på heller at det frustrerende når vi i veldig viktige spørsmål, som for eksempel forbrukerbeskyttelse, som en spesielt viktig verdi for denne regjeringen, men jeg tror også for veldig mange andre, så må vi bruke energi på å slåss for å bevare gode norske ordninger, og vi risikerer selvfølgelig også at vi ikke fullt ut lykkes med det. Et nærliggende eksempel jo selvfølgelig innskuddsgarantien. Et annet eksempel forbrukerbeskyttelsen ved kreditkortkjøp, som også gjenstand for diskusjon. Jeg har brukt mye tid på disse sakene. Jeg har møtt nordiske kollegaer, kollegaer i andre europeiske land. Jeg har hatt møte med EU-kommisjonen, nøkkelpersoner i EU-parlamentet. Jeg har skrevet brev, jeg har tatt telefoner. Jeg har i det hele tatt vært ekstremt opptatt av å få frem de synspunktene som vi mener står seg godt fra et norsk perspektiv. Det kommer i og for seg mye bra ut av det europeiske samarbeidet om regulering av finanssektoren. Men en del av disse prosessene utfordrende. Og jeg ser veldig gjerne at LO og fagbevegelsen bidrar med deres viktige internasjonale kanaler for å jobbe for de felles nasjonale posisjonene som vi har. Og også her det jo veldig lite politisk konflikt. Det bred enighet i Stortinget om hva vi ønsker å oppnå. Og det har på en måte, i arbeidet med innskuddsgarantiordningen, så jo ikke posisjonen endret en tøddel fra den forrige regjeringen til denne. Fordi det et enstemmig storting som mener det samme. Tilsvarende gjelder jo disse kreditkortkjøp-saken, hvor ikke forrige, men forrige der igjen, Kristin Halvorsen, fikk til en endring som vi nå jobber for å prøve å bevare. Mitt tredje poeng, det at Fremskrittspartiet, som et parti som opptatt av forholdene for folk flest, at vi opptatt av Værmannsens møte med både banker og myndigheter. Kampen for innskuddsgaranti, kortbrukervern og beskyttelse mot dårlig rådgivning nettopp slike kamper.
Arbeidet med å styrke konkurransen i finansmarkedet en annen slik kamp. Noen har kanskje sett at jeg har vært kritisk til at bankene har økt sine rentemarginer betydelig. Bankene har styrket sin soliditet gjennom de siste årene, og det har de klart med lavere rentemargin og svakere resultater enn det vi ser i dag. Hvis bankene fortsetter å styrke sin soliditet i samme takt som de senere årene, så vil de ikke ha noen problemer med å nå de nye kravene. Nå ser jeg at Rune blir litt, urolig på stolen sin. Men jeg mener det for det. Og jeg vil i finansmarkedsmeldingen som kommer i april gjennomgå konkurransesituasjonen og forbrukernes stilling spesielt. I kundeforholdet mellom privatpersoner og bankene så er det bankene som den sterke part. Og det offentlige må derfor sikre en forsvarlig balanse i slike forhold. Effektiv konkurranse på like vilkår et viktig virkemiddel for å få det til. Et fjerde poeng at vi opptatt av å utnytte handlingsrommet og vise fleksibilitet der vi kan. Jeg har signalisert at jeg vil la bankene bruke litt lengre tid på å bygge motsyklisk buffer enn det Finanstilsynet og Norges Bank la opp til. Jeg har også signalisert at jeg ønsker en mer fleksibel praktisering av egenkapitalkravet, som jeg var innom i stad. Og jeg har nettopp bedt finansnæringen, kommunene og NHO komme opp med mer konkrete forslag til hvordan livselskapene kan bidra til å finansiere norsk infrastruktur. For dette jo noe livselskapene har diskutert, og jeg vil gjerne vite hvordan de mener at det skal kunne implementeres på en ordentlig måte. Og vi har utvidet skattestimulansene til boligsparing og gitt omfattende lettelser i personbeskatningen fordi vi tror at privat sparing et gode for alle. Finansmarkedspolitikken ikke for så vidt en arena som egner seg veldig godt for de store partipolitiske slagene. Tvert imot så mener jeg hensynet til soliditet, tillit og ro gjør at vi kanskje har vært og litt mer tilbakeholdende med kjegling og politisk retorikk enn hva vi kan være på veldig mange andre områder. Og jeg har vel bevist, tror jeg, mange ganger at jeg ikke går av veien for litt politisk debatt, men jeg også opptatt av å fremme ved de områdene hvor vi og har hatt erfaring for bred konsensus, rett og slett fordi det bidrar til den roen og stabiliteten som viktig. En annen viktig side av regjeringens politikk overfor finansmarkedet at vi også opptatt av næringspolitikken for finansbransjen. Det ikke bare hensynet til soliditet og forbrukervern som viktig. Det også den samlede stillingen til en bransje som sysselsetter tusener av årsverk i Norge. En bransje som ikke bare forvalter en viktig nasjonal infrastruktur, men som også på viktige områder har ledende internasjonale posisjoner. Vi har en av de teknologisk mest avanserte finansnæringer i verden. Bankene og forsikringsselskapene ligger langt fremme i bruken av elektroniske og selvbetjente løsninger. Oslo Børs en viktig handelsplass for kanskje særlig olje, oljeservice, shipping, sjømat, med en sterk tilstedeværelse av shippingbanker, jurist- og meglerkompetanse, internasjonalt ledende børsnoterte selskaper og omkringliggende konsulentselskaper. Og det norske obligasjonsmarkedet attraktivt for utenlandske utstedere og investorer, og et stort marked for høyrenteobligasjoner. Alt dette bidrar til å gjøre Norge til et viktig finansmarked. På disse områdene så har vi et næringspolitisk ansvar som også omfatter behov for et godt og enkelt avtalelovverk, god internasjonal markedsadgang, en bevisst holdning til regelverket om utkontraktering og bruk av ny teknologi, og en sterk satsing på utdanning og kompetanseoppbygging. En av årsakene til at vi forsiktige med nye skatte- og avgiftskrav overfor finansnæringen, det nettopp at vi ser at vi har bygget opp en næring som internasjonalt konkurransedyktig, så lenge vi gir dem gode og fornuftige rammevilkår. Vi må ha som utgangspunkt at både bankene og norsk økonomi for øvrig tjent med god soliditet i bankene. God soliditet også viktig for de ansatte i bankene, fordi det bidrar til større jobbtrygghet. For kundene
gi god soliditet, trygghet for bankinnskudd, og for at tilbudet av lån og andre banktjenester ikke faller bort når det uro I finansmarkedene eller økonomiske nedgangstider. Finansielle tjenester blodomløpet I vår økonomi, og dere som jobber I finanssektoren gjør en viktig jobb. Min jobb, det å sikre forsvarlige rammer for sektoren, og det en oppgave jeg tar veldig alvorlig. Tusen takk for oppmerksomheten. Johan hadde vel rett, embedsmannen I Finansdepartementet. Ja. Den neste vi skal få lytte til toppsjefen I DNB, Rune Bjerke. Og I likhet med finansministeren har også han vært I Davos. Og kanskje har de også vekslet noen kloke ord seg imellom under oppholdet der. Uansett om det gjort eller ikke, vi interessert I å høre og spent på å høre Rune Bjerkes foredrag her. Når vi får teknologien til å fungere, så blir det bra. Ikke det ene, så det det andre. Ser vi sånn kommer nå. Hva var det Siv Jensen sa, at bankvesenet ligger langt fremme når det gjelder anvendelse av teknologi? Den tidligere hører ikke akkurat bankvesenet da, men... Til nå, Paul. Ja, vi må bare vente på at den her skal starte. Det hjelper med litt tålmodighet, ser du, så det går bra. Det en glede for meg også å få være på denne finanskonferansen I regi av LO. Og la meg med en gang si, denne konferansen allerede arter seg veldig annerledes enn den konferansen jeg deltok på her for 4 år siden. Da var det ikke morsomt å jobbe I bank. Da var det ikke lett å være stolt av næringen man jobbet I. Og da var det ikke lett å prate om næringens posisjon og plass I samfunnet I det hele tatt. Jeg synes det at LO setter næringens posisjon på dagsorden, og det at vi har en finansminister som nå prater om betydningen av næringen, at næringen viktig for Norge, for norske bedrifter og norske husholdninger, at det også en næring som viktig I verdiskapningsøyemed, det synes jeg et stort skritt I riktig retning. Og la meg veksle noen få ord om næringen og næringens rolle og betydning. Den sysselsetter bare ca. 2% av hele arbeidsstokken. Ca. 50 000 mennesker. Men næringen står for 7% av verdiskapningen I Norge. Mer viktig det likevel å se på næringens utvikling siden bankkrisen tidlig på 90-tallet. Siden 2000 og frem til I dag så har det I næringen vært en produktivitetsvekst på 4,5% I snitt per år. Det 3 ganger så høy produktivitetsutvikling som I næringslivet for øvrig. Det viser at næringen har vært veldig dyktig til å ta I bruk ny teknologi, at de ansatte I næringen har vært med på å utvikle den til å bli mer verdiskapende gjennom samspill med eiere
og ledelse. Men det viser også at det man gjorde i forkant og i etterkant av krisen på 90-tallet, nemlig å liberalisere og åpne opp for konkurranse, det har skapt produktivitet. Produktivitetsutviklingen i seg selv er et bevis på at konkurransen fungerer. Og som jeg skal komme tilbake til, produktivitetsveksten har skapt verdier for alle. For de ansatte, for aksjonærene, men ikke minst for samfunnet. Man prater ofte om hva man skal leve av etter oljen. Denne illustrasjonen er viktig i så måte. 20 milliarder kroner i skatt betalte norsk finansbransje i 2012. Det er den næringen i fastlands-Norge, og da holder jeg olje og gass utenfor, den næringen i fastlands-Norge som betaler mest skatt av næringsinntekt. Det er faktisk 26% av all skatt som fastlandsnæringslivet betaler. Det er 6,5% av all næringsskatt i Norge når man inkluderer olje- og gassektoren. Så fellesskapet nyter også svært godt av finansnæringens produktivitetsutvikling og posisjon. Så snakker man om næringens størrelse og næringens utvikling fremover. Denne illustrasjonen viser at norsk finansnæring og dens balanse utgjør ca. 1,8 ganger verdien av Norges bruttonasjonalprodukt. Det er lite i europeisk sammenheng. Vi har en liten og begrenset finansnæring i Norge sammenlignet med landene rundt oss. Vi skal ikke lenger enn over grensa til Sverige for å se at bank- og finanssektoren utgjør 4 ganger verdiskapningen i landet. Vi kan gå til Danmark, hvor vi bare ser en bank, den danske bank, som har en balanse som utgjør like mye som hele norsk finansnæring til sammen. Og da er spørsmålet, er dette en sunn næring, en næring med rammevilkår og regler som bør tillates å vokse? Eller er det faresignaler og tegn på at man skal søke å begrense næringens utviklingsmuligheter fremover? Jeg tror finansnæringen har en unik mulighet på Norges vegne til å skape verdier, men også smøre resten av verdiskapningsmaskineriet i samfunnet. Hvorfor trenger vi finansnæringen? For det første fordi vi er midt inne i en fase der vi transformerer verdien av naturressurser til en finansformue. Det skjer ikke bare gjennom oppbyggingen av Statens petroleumsfond, som nå utgjør over 5000 milliarder kroner. Det skjer også med at Norge gjennom å bli rikere og rikere produserer flere dollarmillionærer enn noe annet land i verden. Samme takt som Brasil, så er veksten nå på 18,7% i året. Man kan like det eller ikke. Det er et faktum at formuesoppbyggingen på private hender vokser i en takt knapt noe land i verden ser maken til. Så kan man spørre seg. Alle er enige om at vi skal utdanne dyktige ingeniører, dyktige fagfolk, realister, seismikkeksperter, produksjonskompetanse på norsk sokkel, fordi vi skal ta vare på rikdommen og gassressursene der. Hva da med den finansielle formuen? Hva med de 5000 milliardene i regi av petroleumsfondet? Hva med alle millionene som spares opp på private hender? Trenger vi ikke den samme fokusen, den samme oppmerksomheten om å utvikle den kompetansen, de menneskene som jobber i den næringen? Jeg tror det er helt vitalt, og jeg tror disse tallene illustrerer hvorfor vi alle skal være stolte av den posisjon vi har. Etter finanskrisen så var det veldig snakk om hvordan man mest og best kunne kapsle i næringen og sørge for at faren for en ny krise skulle bli minst mulig. Det kan alle i utgangspunktet være enige. Det er likevel noen få trekk ved finanskrisen og erfaringen i Norge som det er viktig å repetere. Mens andre land brukte skattebetalernes penger til å redde banksektoren, så
klarte man i Norge gjennom dyktig håndverk av storting og regjering, som samlet etablerte støttetiltak, som faktisk førte til at skattebetalerne tjente penger på finanskrisen. Det såkalte gullkortet til Kristin Halvorsen ble framstilt som om det var en gavepakke til bankene. La det være sagt, det var et livsnødvendig virkemiddel for å tilføre likviditet i en situasjon hvor europeiske og amerikanske markeder stengte. Litt mindre kjent er det at staten på vegne av gullkortet har akkumulert en fortjeneste til nå på ca. 6 milliarder kroner. Litt mindre kjent er det også at statens obligasjonsfond, som ble etablert midt under krisen og skulle tilføre norske bedrifter egenkapital fordi markedet ikke fungerte, har gitt en årlig avkastning for Folketrygdfondet, som har forvaltet dette fondet, på 8% i året, eller ca. 2 milliarder kroner. Med andre ord, krisen har vært tung for norsk økonomi i en kort periode, men den har også blitt håndtert på en måte som har gjort at skattebetalerne ikke har lidd. Og de som tror at norske banker tapte mye penger under krisen, de må også minnes om at det var knapt den eneste norsk bank som hadde et kvartal med minusresultat i 2009 og 2010. I DNB har vi kun hatt sorte tall gjennom hele krisen. Likevel så er det viktig at vi alle forholder oss til en ny bankvirkelighet. Jeg er helt enig med Siv Jensen at soliditet og soliditetsoppbygging er viktig for banker i alle land, inkludert Norge. Det er også viktig å merke seg at den nye bankvirkeligheten, den skapes ikke bare gjennom flere reguleringer, den skapes også gjennom et dramatisk skift i kundeadferden. Først litt om reguleringene. Det å bli mer solid er i utgangspunktet sunt. Det å ha forutsigbare rammer og regler for hvor man skal, det er viktig for bankene. Men det er også slik at det ikke finnes noen gratis lunsj. Skal man bli mer solid, så må man bygge opp soliditeten gjennom en tilstrekkelig lønnsomhet. Og for å nå de nye kravene, og samtidig kunne ha vekst i utlånene til husholdninger og til bedrifter, så er det gjort beregninger fra Finansdepartementet og Norges Bank som viser at bankene fram mot 2016 må bygge opp kapital i størrelsesorden 74 milliarder til 120 milliarder kroner, avhengig av veksttakten, for å kunne være i samsvar med de nye kravene. Dette er mulig, men de som tror at det er en easy walk in the park, de tar feil. Bankene må faktisk tjene mer penger samlet sett enn de gjør i dag for å klare de nye kravene og for å opprettholde vekst, noe vekst i utlånene. Det tror jeg norske banker kommer til å gjøre, fordi det er truffet tiltak på både kostnadssiden og inntektssiden. Men det er viktig å være klar over at soliditeten kommer ikke av seg selv. Og så er det mange som etterlyser aksjonærenes bidrag i denne sammenheng. Mange banker har hentet inn frisk kapital. DNB har hentet inn 15 milliarder kroner fra sine eiere. Mange regionale sparebanker har hentet inn flere milliarder kroner til sammen. I tillegg så er utbyttene redusert. Og mens utbyttet nå typisk i denne oppbyggingsperioden i Norge ligger på 20-25%, så fikk vi i dag melding om den største svenske banken, som leverer et resultat, ikke spesielt bedre enn det norske banker gjør, men som betaler ut 75% av sitt overskudd til eierne. Dette er også viktig å ha med seg når man skal snakke om hvordan eiere, ansatte og samfunnet bidrar i soliditetsoppbyggingen. Nå er det slik at muligheten for vekst er begrenset i forhold til det vi opplevde i 2005, 6 og 7 og 8. Og bankenes utlån vokser nå i en veksttakt som er lav. Faktisk så var det en liten reduksjon i utlånene i 2012 til Bedrifts-Norge. På den andre side så har man fått et obligasjonsmarked som tar mye av bankenes rolle.
Man låner ut direkte gjennom markedet til de største bedriftene. Og nettotilførselen av utlån i dag til Bedrifts-Norge kommer først og fremst via obligasjonsmarkedet og ikke via bankene. Problemet at ikke alle bedrifter har adgang eller tilgang til dette obligasjonsmarkedet. 99,5% av norske bedrifter har under 100 ansatte, 90% har under 20 ansatte. Svært få av disse bedriftene har adgang til et obligasjonsmarkedet. Derfor så bankenes mulighet og evne til å yte særlig små og mellomstore bedrifter mer lån svært viktig. Boligmarkedet har kjølnet. Etter en sammenhengende, nær sagt euforisk vekst siden bankkrisen i begynnelsen av 90-tallet, har vi opplevd en vekst i boligprisene på i snitt 8,7% sammenhengende hvert år, bare med en liten dipp akkurat under de verste månedene under finanskrisen. Alt snakk om en boligboble som brister, eller et krakk i boligmarkedet, likevel en misforståelse. I 2013 så steg faktisk gjennomsnittsprisen på boliger med ca. 5% sammenlignet med gjennomsnittsprisen i 2012, selv om prisen ved utgangen av 2013 bare var 0,3% utover inngangsprisen samme år. Og de 3-4 siste månedene så har vi opplevd en svak nedgang i boligprisene i mange kommuner i Norge. Jeg vil kalle dette en sunn korreksjon. Absolutt ikke noe uttrykk for at vi står foran et stup, men mer en naturlig reaksjon på at prisene har vokst for mye, for lenge, uten å få tid til å fordøye seg underveis. Det heller ingenting i det fundamentale bildet som tyder på at vi skal oppleve et boligkrakk, som mange dommedagsprofeter spår. Vi har lav ledighet, vi har økning i de disponible inntektene, vi har innvandring, brukbare fødselstall, dårlig med tilbud og nybygging av nye boliger. Det fundamentale bildet tilsier at boligprisene har all mulighet til å holde seg på det nivå de ligger i dag, selv om det kan være små utslag opp eller ned. Og la det være sagt, den korreksjonen vi har fått, den kommer som et følge av en kontrollert nedkjøling av markedet gjennom summen av tiltak. Kapitalkravene virker dempende. Utlånspraksisen som Finanstilsynet er opptatt av har blitt strammet inn. Og det er også sånn at man har hatt noen skatteskjerpelser i forhold til bolig nummer to, og også nå heldigvis endringer i normrenten til statsbankene. Dette likevel et positivt bidrag til en sunn, bærekraftig, langsiktig utvikling. Og finansministerens signaler her i dag om mer fleksibilitet i utmåling av praksis, og også et våkent blikk i forhold til hva som skjer, i forhold til hvordan bankene opererer, gode signaler å ta med seg videre. Mange opptatt av rentene, og jeg la også merke til at finansministeren lurte på om det var nødvendig med den siste renteøkningen i mars. Som jeg prøvde å illustrere i forhold til kapitaloppbyggingen og lønnsomhetsutviklingen, så var denne renteøkningen nødvendig. Og hvis den ikke hadde vært nødvendig, så ville noen banker latt være å heve rentene. Og selv de såkalte lavprisaktørene har diltet og kommet etter, for alle nødt til å tilpasse seg de nye kravene. Men viktigere det å se på renteutviklingen over tid. Fra begynnelsen av 90-tallet, hvis man ser da på forhold mellom utlånsrenter og innskuddsrenter, så ser man at kundene har hatt en stor positiv fordel av produktivitetsutviklingen og konkurransen i markedet. Det har vært en liten økning de siste 5-6 kvartalene, men bildet som Finanstilsynet og Norges Bank viser gir klart og tydelig tegn på at forbrukerne, kundene av bankene, har opplevd en historisk vedvarende reduksjon i bankenes rentemarginer. Så litt om den endrede kundeadferden. Åpningstider
på moten i den offentlige diskusjonen. Vi må ta inn over oss at forbrukernes adferd endrer seg. Som dere ser, så er det færre kunder som går i bankkontorene og tar ut penger, eller som gjør enkle betalingstjenester i et bankkontor. Faktisk så er det 52% av DNBs kunder som maksimalt besøker et bankkontor en gang i året. Da må også bankene tilpasse seg den endrede adferden. Og den endrede adferden går ut på at flere og flere ønsker og vil betjene seg selv. Vi har i dag 6 millioner sms'er i måneden til DNB og 4,3 millioner transaksjoner i vår mobilbank per måned. Mens bankkontoret på Fetsund betjente 20 kunder om dagen, så betjener en av våre kundemedarbeidere som jobber med chat på Facebook 200 kunder om dagen. Dette er også en del av den nye bankvirkeligheten, som jeg med hånda på hjertet kan si at LO Finans i DNB-regi har vært med på å forstå og tilpasse seg etter. Det blir færre bankkontorer. Det blir mindre kontanter i filialene. Det blir nye steder å utføre banktjenestene på, og vi har 2000 punkter hvor vi kan møte kundene i bank i butikk og post i butikk. Og åpningstidene, de forandrer seg. 40% av våre kunder vil betjenes og betjenes utenfor det som er normal arbeidstid i tradisjonell forstand. Faktisk så har vi hundrevis av kunder som blir betjent midt på natta gjennom det døgnåpne kundesenteret i DNB. Og ingen filial i DNB har bedre besøk enn flaggskipet som vi har på Karl Johan på lørdager. Det er flere kunder innom det kontoret enn noe annet bankkontor i hele DNB-systemet på den dagen. Dette er selvfølgelig en utvikling som ansatte er med på å forhandle seg fram til. Det gis kompensasjon, det gis flere fridager, men det er en del av en uunngåelig og naturlig utvikling som vil gi det kundene vil ha, og som vil bidra til mer produktivitet. Så litt til slutt om bankenes rolle. Jeg vil særlig peke på det bankene gjør og bør gjøre med utgangspunkt i norske næringsklinger utenfor Norge. DNB er verdens største shippingbank. Vi er den største europeiske banken til å finansiere investeringsbare energiselskaper i USA. Vi har 7 av de 9 største globale fiskeriaktørene på vår kundeliste. Og vi satser på å gjøre det Norge har kompetanse og erfaringer på utenfor Norge, med stort hell. Vi har hatt nominelle overskudd på 1 milliard kroner eller mer på det vi gjør med utgangspunkt i vårt New York-kontor. Når man snakker om næringens framtid og næringens muligheter, så må dette være en del av bakteppet. Man har vært opptatt av betalingsinfrastruktur. Vi har ligget langt fremme. Spørsmålet er nå hvordan vi møter den nye kontant- og kontaktløse betalingen med mobiltelefon i året som kommer. Flere norske banker og telekomoperatører ligger helt i spiss globalt sett. Jeg har vært og besøkt Google, ISIS i USA, sett på modeller og betalingssystemer i Japan. Vi ligger i spiss. Men skal vi ta mulighetene som ligger i å skape verdier på de menneskene som jobber i bransjen og på den infrastrukturen som ligger der, så må vi ha ambisjoner. Vi må ikke være opptatt av å gjøre næringen og bransjen minst mulig. Snarere spørre oss selv, hva kan vi gjøre for at finansnæringen skal være en av de næringene som kan ta over den dagen olje- og gassektoren blir mindre og mindre. Takk. Takk skal du ha for et åpenhjertig og fint innlegg. Nå er det slik at du ikke har anledning til å være med i paneldebatten. Ja, det tror jeg ikke. Nei. Så derfor skal du få et spørsmål fra meg her, som jeg håper du kan tørre å gi et åpent og ærlig svar på. Hva er du mest fornøyd med når det gjelder den nye finansministeren, det du har hørt og sett?
mer hørt enn sett, kanskje. Og hva du minst fornøyd med? Altså, jeg opplever en genuin interesse I å se på næringens betydning I Norge, ikke bare på vegne av kundene og bedriftene, men på vegne av næringens verdiskapningspotensial I seg selv. Jeg opplever en finansminister som opptatt av å ha rammevilkår som gjør at norske banker og forsikringsselskaper kan være konkurransedyktige med de utenlandske aktørene vi møter I det norske markedet og utenfor Norge. Det viktig at vi har en finansminister som skjønner betydningen av det, for hvis ikke så kommer vår sektor som andel av BNP til å skrumpe, og andre utenlandske finansinstitusjoner vil ta av den posisjonen. Og det ikke godt for de 50 000 menneskene som jobber I norsk finansbransje. Har vi en slik finansminister? Jeg synes vi har en lovende tone og takt I det som skjer fra Finansdepartementets side. Man skal være forsiktig med å gi avslutningskarakterer før det har gått et halvt år. Men det jeg har hørt og sett så langt synes jeg positivt. Og like konkurransevilkår, opptatthet av rammevilkår, det det næringen trenger å høre. Det noe du allerede nå kan si du skulle ønske var annerledes? Det mye jeg skulle hatt ønsket å annerledes, men jeg har fått beskjed av Thomas Mitteide å være snill gutt I dag, så det skal jeg la ligge. Ja, og hva har du da å si til Siv når det gjelder å være snill gutt, og som du likevel kanskje skulle ønske var annerledes? Det viktigste som norsk finansmyndigheter, både Finanstilsyn, Norges Bank og Finansdepartement må ta hensyn til, det å sørge for at vi har de samme måter å regne på, de samme måter å måle på, og også noenlunde samme krav når det gjelder kapital og skatt, som for eksempel banken I Sverige. Hvis de forskjellene blir for store, så det ikke bra, hverken for oss som jobber her eller for norsk finansnæring. Og jeg tror finansministeren veldig opptatt av det, men der må hun ikke slippe taket. Takk skal du ha, og nå det slik at I og med at du ikke skal, eller ikke tør å være med I paneldebatten, skal du likevel få en full gave. Du lykke til med det. Da forflytter vi oss til Stortinget, stortingsrepresentant og den som nå jobber med finanspolitikk der. Jonas Gahr Støre den neste vi skal ha på talerstolen. Ja, god morgen, kjære forsamling, og la meg ta en hilsen til de to tidligere innlederne. Det var meget interessant å høre på. Og hvis jeg kan begynne med Rune Bjerke, så vil jeg si at sist gang vi var I dette huset sammen og snakket om økonomi, det var I 1977, da vi gikk I samme klasse I sosialøkonomi. På Berg videregående skole. Nå, fra høsten, skal Berg videregående skole omgjøres til barneskole. Jeg vet ikke om det har noe med utvikling I norske elevers læreevne, men... At Rune skulle komme langt I sosialøkonomi, det skjønte jeg da, og det var et interessant foredrag. Og så vil jeg også takke finansministeren, som holdt et godt innlegg. Og det minner meg om en historie jeg hørte om Per Kleppe, en forgjenger av Siv Jensen, som også var betjent av et glimrende embedsverk I Finansdepartementet. Og den historien går sånn følger at han sto på talerstolen og leste foredraget sitt. Og så var han kommet på side 4, så han opp og så sa han, nei, dette ikke enig. Så man kan være veldig trygg når man tar manus fra Finansdepartementets embedsverk. Takk for invitasjonen til å komme hit. Jeg vil bare begynne med en bekjennelse personlig som bankkunde og bruker av denne næringens tjenester. Og det en erkjennelse I feil oppfatninger. Da jeg ble student I Frankrike I 1981 og bosatte meg I Paris, så skulle jeg åpne konto. Og min oppfatning var jo da at jeg var kommet til et stort land med en stor næring, og nå skulle jeg liksom gjøre et oppleve hva det virkelig moderniteten ville si. Og jeg kom til filialen oppe på gaten der hvor jeg skulle åpne konto. Jeg kom inn, gikk til skranken, og så henvendte jeg meg, og så fikk jeg spørsmålet, har du rendezvous? Så sa jeg, rendezvous? Jeg trodde det noe du hadde med damer og sånn. Nei, jeg hadde ikke det. Jeg skulle åpne en bankkonto. Jo, men har du avtale om det? Nei, jeg hadde ikke avtalen, men jeg tenkte jeg skulle gjøre det nå. Nei, da måtte du først ha avtale og kunne komme tilbake tirsdag neste uke. Og moralen var egentlig at det var jeg som var på etterspørresiden, og de var på tilbudssiden. Det var litt sånn som følelsen av å få telefon I Norge på 70-tallet, på en måte du sto I kø.
Så 10 år eller 20 år senere så jobbet jeg med Gro Harlem Brundtland i Genève. Og Genève er jo god på bank. De har 7000 banker. Og jeg tror jeg aldri har opplevd å bli behandlet så dårlig som bankkunde. Det var nærmest minus i rente på lønnskontoen, og det var endeløse køer og kort som ikke funket. Så all ære til den banknæringen. Nå skal jeg ikke snakke om hvilken bank jeg i, men den ikke langt unna der jeg står nå, for å si det sånn. Og den fungerer bra. Så vi har hørt brede gjennomganger fra politikk og finans, fra minister og banksjef, og her kommer altså opposisjonen. Og så er spørsmålet, hva skal opposisjonen være i opposisjon til her? Opposisjonen er ikke i opposisjon til det opplagte, nemlig at vi trenger en dyktig finansnæring som kan sikre at pengene i økonomien reflekterer verdiene som skapes, at de går dit hvor de skaper arbeid og nye verdier, og at kapital når fram til bærekraftige prosjekter og også folk som kan vurdere risikofylte prosjekter. Kapitalen skal kaste av seg for investorene og for samfunnet. Og vi vet jo alle at når det ikke er sånn, så stopper økonomien. Og Rune Bjerke var inne på det. Og siden jeg har vært helseminister, så er det lett å få assosiasjonen til det begrepet som også Siv brukte, blodomløpet. Det er blodomløpet det står om. Og i helse vet vi at når blodomløpet begynner å stoppe, så går det fryktelig fort feil med kroppen. Og slik er det med økonomien. Rune Bjerke følger dette på sine skjermer hver dag og til hver time. Jeg husker noe som gjorde veldig inntrykk på meg i ettertid, var i 2007. Jeg var utenriksminister og holdt et innlegg om internasjonale utsikter for en stor bankkonferanse på Lillehammer. Og der var det en veldig traust og erfaren banksjef fra Innlandet, som sto og fortalte om en merkelig følelse han hadde, nemlig at det var vanskelig å skaffe penger i de europeiske lånemarkedene til prosjekter som han ellers mente var gode. Og da sto man egentlig og hørte på den historien og tenkte at det ordner seg sikkert, men dette var en mann med lang erfaring, og han var dypt urolig. Og det var vel sånn, tror jeg, Rune Bjerke, at man også på det tidspunktet begynte å se tegn i retning av blodomløpet kjørte seg fast. Det er jo helt åpenbart svært, svært farlig. Og derfor, som titlen for denne konferansen er, vi vil ha rammevilkår for næringen som sikrer at den kan virke til det beste for økonomien og for samfunnet. Og så må jeg bare si at det er dyktige folk i den næringen, men det mener jeg altså at norsk banknæring beviser. Og det siste som Rune Bjerke viste om den internasjonale kraften, det er jo selvfølgelig fordi at det er dyktige folk. Man kan gjerne ha det norske utgangspunktet 10 ganger, men hvis ikke det er folk som gjør den jobben, og som går på jobben, og som har evne til å omsette det i praksis, så skaper man ikke verdiene. Forvaltningskapitalen i norske finansinstitusjoner tilsvarer omtrent 1,5 oljefond, og det er verdt å minne om det når vi kan stirre oss blind på den der NBIM, tallet oppe i hjørnet der på den hjemmesiden som tikker og går og pengene kommer inn. Det er arbeid som gjøres hver eneste dag. Og det er altså erfaringen fra 2008 vi kan ta med oss inn når vi diskuterer det som er tema for konferansen, nemlig er rammevilkårene gode nok. Så finnes det flere versjoner om hvorfor det gikk som det gjorde i 2008, og dette innlegget mitt skal ikke handle om det. Men poenget er i alle fall at vi på det tidspunktet hadde en finansnæring som gikk av sporet på et vis, og med store, store konsekvenser for myndighetene rundt, for samfunnet rundt, og det illustrerte jo på mange måter betydningen av blodomløpet. Myndighetene måtte inn med omfattende tiltak og redningsaksjoner for å sørge at markedene ikke stoppet opp å fungere. Og som sagt, det finnes knapt noe alternativ til å gjøre det når noe slikt først skjer. Men la oss ikke glemme noe som vi hører om at de norske bankene har klart seg bra, og vi hører om at børsen går bra, og vi får positive rapporter fra denne sektoren, at fortsatt er det dramatiske konsekvenser av den krisen hver eneste dag ute i Europa. Og det holder å nevne ungdomsarbeidsledigheten sør i Europa, hvor altså opp mot 50% av de under 25 år ikke er i jobb. Det er et enormt sosialt drama som utspiller seg, og jeg tror vi enda ikke har sett historien på hvordan det beveger seg. Jeg var i Frankrike i forrige uke og hørte nå om at det også i Frankrike er et sterkt migrasjonspress ut av landet. Unge mennesker reiser fra landet. De reiser litt rundt om i Europa, men de reiser ut av Europa. Fra Spania og Portugal er tallene veldig store. Og jeg hørte fra de som driver med en språkopplæring av fremmedspråk her i byen forleden dag, at den største pågangen av de som kommer for å lære norsk nå er spanjoler. Slik at her er vi altså på en måte trykket og de menneskelige konsekvensene i stort. Så er det det som Siv Jensen var inne på, som er svært viktig for den næringen, mener jeg. Den er global, men oppryddingen er nasjonal.
Delvis det man sier i USA, at Main Street skal gjøre opp for Wall Street. Main Street er der hvor alle mennesker går. Og at disse kostnadene blir sosialisert. På slutten av dagen så er det nasjonale myndigheter og fellesskapet som må ta den regningen. Det er en betydelig utfordring for en næring hvor det jobber masse hederlige og flinke mennesker. At den blir stående i det krysspresset når oppvasken skal tas. Og jeg vil bare dvele litt ved det, fordi at jeg mener at finansnæringen, folk går på jobb hver dag i sitt eget land, men de gjør det altså i en global næring, hvor de påvirkes av krefter langt utenfor sin egen daglig kontroll. Og det reiser store spørsmål ved legitimiteten til næringen, og gjør det desto viktigere at kloke politikere samarbeider tett for å sørge for at styringssystemet rundt det hindrer slike ting som da skjedde. Jeg mener at man kan si mye om måten regjeringen håndterte krisen på, og at den kunne skje, men den handlingskraften som var høsten 2008 og i 2009 i det internasjonale samarbeidet, var imponerende. At man da var i stand til å hindre at den fikk veldig, veldig omfattende konsekvenser. Men det er fortsatt en legitimitetsutfordring. Forleden gang i Aftenposten så skrev Martin Wolf, som skriver til daglig Financial Times, en ganske tankevekkende artikkel, hvor han sier at den krisen som kom nå, 100 år etter, vi er nå 100 år etter Første verdenskrig, han sier at finanskrisen skyldtes ikke krig, men dårlig ledet fred. Og han pekte på tre synlige feil. Den ene, at man hadde fått det han kaller en finansgalopp. De som styrte finans og politikk misforsto konsekvensen av det han kaller hodestups-liberalisering av finansmarkedene. De trodde langt på vei at markedene var selvregulerende, og den regulerende eliten mister tillit fordi den ikke klarte å forhindre krisen. Altså finanseliten, og så kom den regulerende eliten, politikerne. Fordi man ikke klarte å forhindre krisen. Finanseliten ble diskreditert fordi den måtte reddes. Den politiske eliten fikk svi fordi de måtte betale regningen. Og den intellektuelle eliten, økonomene, havnet i skammekroken fordi den ikke forutså det som kom. Så vi må i hvert fall ta med at det var sammenbrudd på mange nivåer som ikke en enkel regulering kan hindre det som skjedde på i forrige ti år. Og det samfunnet vi lever i blir mer og mer komplekst. Vi vet ikke i dag hva som er kilden til den neste krisen som kommer. Nå leser vi om den kinesiske boligboblen, Kinas fallende vekst. Vi spekulerer om vår eget boligmarked. Altså bevisstheten på mange faktorer som kan spille inn må vi ha. Så er det sånn at Norge er blant landene som har klart seg best gjennom den internasjonale finanskrisen av flere årsaker. Jeg tror det er riktig som begge foregående talere sier, at den krisen vi og Sverige hadde på 90-tallet har hjulpet oss ved denne korsveien. At det ble truffet tiltak, stilt krav, bygget opp regulerende myndigheter, tilsynsmyndigheter, som hjalp oss da utfordringene traff. En rekke forhold ved norsk økonomi, norske finansmarkeder og finansmarkedregulering bidro til å dempe utslagene av krisen, og dette gullkortet som det ble snakket om var riktig da det ble trukket, og det har også vist seg å være riktig videre. Vi sto oss godt gjennom den krisen, derfor så er jeg fornøyd med at finansministeren her bygger såpass konsekvent videre på den linjen som vi har bred politisk enighet om, og det skal vi hegne om og ikke prøve å rive ned i et politisk spill. Det skal Arbeiderpartiet bidra til. Så vil jeg si at det er jo ikke noe mål for oss at norske finansinstitusjoner skal underlegge strengere krav enn utenlandske konkurrenter. Rune Bjerke har et godt poeng i det. Hans bank er internasjonal, og en del av hans norske styrke er at den er sterk også internasjonalt. Men målet er å sørge for et forsvarsverk som kan stå imot fremtidige finanskriser. Og så får vi ha en dialog som vi er god til i Norge, hvor jeg tror det er egentlig rimelig at aktørene som opplever regulering vil føle at de går litt langt. Og de skal være på den siden og presse på i forhold til det. Og så må vi ha frittenkende politikere og reguleringsmyndigheter som kan prøve å finne balansen så godt som mulig. Generelt så har banken mindre egenkapital i forhold til virksomheten enn mange andre bedrifter. Og en rasjonell forklaring på det er at bankene kan spre risiko ganske bredt. Men etter finanskrisen så er det likevel tydelig at mange banker og finansinstitusjoner internasjonalt hadde for lite egenkapital, og at risikoen ofte var langt høyere enn det man hadde tatt høyde for. Og så møter jeg i møte med denne næringen at veldig mange sier at det er galt og urettferdig at norske banker blir underlagt de samme kravene som mer kriserammede banker i utlandet. Det kan jeg forstå,
Men jeg tror samtidig at det er veldig klokt at vi har et øye til den europeiske rammen, fordi vi er en del, så til de grader en del av det markedet, og vi er tjent med forutsigbarhet i vårt eget næring, at vi her følger EØS-prosessen. Spørsmålet, er nivået for motsyklisk kapitalbuffer for banken riktig? Er den for streng? Jeg synes finansministeren har truffet en ganske god balanse her, både ved å følge råd hun har fått fra fagmyndighetene, og ved at hun har gitt litt mer tid. Det mener jeg den type fleksibilitet som er klok under omstendighetene. Så skal jeg avslutte litt et annet tema, og det går på det vi hadde diskusjon om etter finanskriseutvalget, om man burde ha en slags beskatning av finansnæringen og en internasjonal transaksjonsavgift, som mange har vært opptatt av i debatten. Vi i Arbeiderpartiet har uttalt oss positivt i prinsippet om begge deler. Det kan hevdes at finansnæringen ut fra sin resultater og aktivitet er underbeskattet, og at det ikke er noen rasjonell grunn til at det skal være sånn. Det kan i verste fall føre til at en større del av ressursene sluses inn i en næring på bekostning av andre investeringer. Vi mener det er et tema som bør være til vurdering, men at det viktigste nå har vært å få på plass innføring av nye kapitalkrav og andre tiltak, også de europeiske. Og så er det selvfølgelig avgjørende at vi i forhold til disse tiltakene ser den internasjonale rammen. Det har ikke vært veldig gunstige eksempler i andre land med særnasjonale avgifter. Svenskene prøvde seg vel og avviklet det ganske fort. EU-kommisjonen jobber med en mulig innretning på en slik avgift, og vi bør følge det tett. Nå er det jo slik at EU ser på en slik eventuelt avgift som nødvendig hjelp til nasjonale budsjetter. Fra norsk side har vi ment at en slik inntekt eventuelt bør gå til internasjonale formål, klimatiltak, FN eller andre lignende forhold. Det bør vi følge nøye med på. Jeg vil avslutningsvis si at det at vi har en sterk finansnæring i Norge er en fordel for næringslivet vårt, og også, som Rune Bjerke var inne på, fordi vi er blitt en betydelig kapitaleier og trenger de sterke miljøene. Nå er forholdet det at Oslo Børs, som er et viktig sted for å holde blodomløp i gang, det er en børs som opplever vekst og utvikling i nynoteringer, spiller sin rolle, mens i mange andre land, mange andre mindre land, så er nasjonale børser på vei ned og ut. Jeg mener det er av stor betydning at vi har sterke nasjonale institusjoner på dette området. Det kan ikke politisk vedtas, det må skje i markedsplassen, og derfor er det viktig at vi hegner om nettopp for å ikke miste kontakten mellom politikk, hjemmehørenhet og der hvor markedene skjer, at vi har sterke nasjonale miljøer og sterke nasjonale institusjoner. Det må samtidig gjøres ved at vi ser hen til vår tilknytning til EØS-avtalen, som på dette området, og det viser den store EØS-utredningen, har vært til stor fordel for Norge. Og jeg mener det er verdt å gjenta det. Gjennom den avtalen så har norsk næringsliv fått tilgang til et dypt og likvid kapitalmarked, og det er ikke urimelig å anta at dette igjen har lagt til rette for sysselsetting og vekst i vår økonomi. Derfor mener jeg at det er viktig at bakgrunnsrammen for vårt regelverk, for våre tilsynsmyndigheter, skal være europeiske. Utfordringen er jo selvfølgelig da at EU i sin harmonisering ikke alltid skuler hen til norske spesielle interesser. Og her har jeg hatt en fornuftig kontakt med finansministeren i den striden hun har stått i, som Sigbjørn Johnsen sto i, når det gjaldt innskuddsgarantien. Jeg tror Norge har kjempet så langt det var mulig å kjempe for den saken, og er også tilfreds med at det arbeidet ble videreført med energi etter regjeringsskiftet, for det var en grunn midt da dette sto på. Så det skal finansministeren ha honnør for. Så avslutningsvis vil jeg grunnen bare da si at fra vår side så skal vi være en våken opposisjon, men vi skal også være en opposisjon som hegner om at det er bred støtte på tvers av partiene i Stortinget når det gjelder å ha sterke, tidsriktige, solide reguleringer, og at Norge forsøker å være i den stillingen i tiden som kommer, at vi ikke opplever en krise hvor vi ettertid sier at vi ikke så den tidlig nok gjennom de kravene vi stilte. Men risikofritt er jo ikke dette markedet, det er jo per definisjon slik det fungerer. Derfor er det vel verdt å ha stor oppmerksomhet på det, og derfor så gir jeg også honnør til LO for å arrangere denne konferansen. Takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha, og vi ser med forventning også frem til paneldebatten vi skal ha litt senere.
Da skal vi ha den siste innlederen i denne sekvensen, og det er sjeføkonom Elisabeth Holvik fra Sparebank 1. I min tid i Dagsrevyen, så kan jeg trygt si at hun var en av dem vi oftest dro veksler på, når vi for sene skulle forklare ting som var vanskelig, som dreide seg om økonomi. Og da var det godt å kunne ty til en som Elisabeth Holvik. Da er Sandy. Vær så god. Ja, kjære kolleger, det er hyggelig å være her. Jeg tror bildet her oppsummerer litt hva vi står foran. Det er usikre tider, og vi har vært gjennom en stor krise i 2008 som vi fortsatt er inne i. Det er mange av de strukturene som skapte krisen har ikke blitt løst. En har utsatt konsekvensen av den krisen. Og jeg fikk i oppdrag å snakke om det blir noen endringer for folk flest med den nye regjeringen. Og til det er det jo å si at ja, det er klart det blir noen endringer. Men jeg tror det er viktigste vi kan diskutere i dag, det er de store strukturelle skiftene som er i ferd med å skje i verdensøkonomien, og som er i ferd med å slå inn i norsk økonomi. Vi har jo vært et annerledes land, skjermet for veldig mye av de problemene som andre land har stått overfor. Nå ser vi at det i mye større grad kommer til å påvirke også vår økonomi. Den økonomiske debatten i Norge har jo veldig ofte endt i et spørsmål om bruker en for mye eller for lite oljepenger. Og det er en svært overforenkling av spørsmålet. Så det mange nå sier er, skal vi gå fra å bruke bare litt oljepenger til å bruke masse oljepenger? Og til det så vil jeg jo si at sannheten pleier å ligge et sted midt mellom. For hvis en ser på utviklingen av oljeprisen, så har jeg lagt inn de strekene, de viser hva en anslo til oljepris i langtidsbudsjettet før en etablerte handlingsregelen i 2001. Så de anslagene en gjorde da, de tilsa at oljeprisen helt fram til 2020 skulle ligge mellom 15 og 28 dollar fatet. Så har jo oljeprisen gått rett i taket. Det har jo gitt enorme inntekter til norsk økonomi. Oljefondet har est ut. Vi har fått en rekordinvestering i oljesektoren, som også har bidratt til å gi gass til norsk økonomi. Så det å være ansvarlig når en skal bruke prosenter av noe som øker veldig raskt, sant? Det er jo ingen kunst. Og jeg tror jeg skal være flink om en skal kunne se de store forskjellene i oljepengebruk med de forskjellige regjeringene. Og en ser også her at det anslaget som er lagt opp til av den nye regjeringen, den er i tråd med det den forrige hadde av anslag, og ligger godt under 4%-regelen. Så 4%-regelen har på mange måter blitt utdatert. Jeg har jo siden 2008 argumentert for at den burde justere ned til 3, og det er vel der den ligger sånn i praksis i dag. Så det er jo fint. Og så er det jo viktig også å tenke at selv om vi har regjeringsskiftet i Norge, så er det veldig mye som er konstant. Sant? Vi har et sterkt byråkrati, her representert ved Svein Gjedrem.
En har Norges Bank, som er uavhengig, et finanstilsyn. En har sterke parter i arbeidsmarkedet. En har en verdensøkonomi som er helt uberørt av det som skjer her. Og ikke minst så er en veldig avhengig av hva som skjer i USA og i Kina. Og i dag så er det veldig mye psykologi, både i finansmarkedene, det er stor uro, og det skyldes at vi er etter dønninga, etter en voldsom kreditdrevet boom i verdensøkonomien. Og vi merker det veldig godt i det norske boligmarkedet, det er psykologi. Sant? Tør vi, tror vi på fremtiden, tror vi på videre prisoppgang. Og en veldig viktig driver av slike sterke oppturer, det er jo tilgang og pris på kredit. Er det rikelig tilgang på billig kredit, så får du oppgang. Strammes det til, ja, da kan du få nedtur. Og vil bare minne om hvor kraftig veksten i kredit var frem til 2008. Den globale krediten doblet seg fra 2002 til 2008. Det ga enorme vekstimpulser. Og det er noe som vi forhåpentligvis ikke vil se igjen, fordi dette er en ikke bærekraftig vekst i kredit, og det skapte ubalanser i verdensøkonomien. Og i Norge så har vi jo merket det særlig i boligmarkedet, der gjelden til husholdningene er på et veldig høyt nivå, og boligprisene har løpt fra lønnsveksten. Så det har gjort at lønninger og boligpriser har skilt lag, og det gjør jo at det blir et tema, sant? At vi greier seg å betjene og få lov å låne for å komme seg inn i boligmarkedet. Jeg var inne på at noe av det som kan stoppe en slik voldsom opptur i kreditdrevet oppgang i markeder og boligmarkeder, det er jo tilgang på kredit. Og nå har en fått et nytt virkemiddel inn i den økonomiske politikken i Norge, og det er disse kapitalkravene til bankene. Så nå kan en styre både med renta, styringsrenta, og med kapitalkravene. Og en ser at differensen mellom Norges bankrenta og boligrentene og utlånsrentene til bankene har økt som følge av kapitalkravene. Og det har jo vært en villa politikk nettopp for å bremse gjeldsveksten og boligprisene. Og en har hatt stor suksess. Den blå det er kreditveksten, den røde er pengemengdeveksten, den grønne er boligprisene, og den rosa er styringsrenta. Så det som er, en ser at det har kommet ned, sant? En har fått kontroll på den kraftige gjeldsveksten som var frem til 2008. Og igjen så vil jeg jo si at vi var mange som gikk ut og sa at det her burde en dempe kreditveksten og pengemengdeveksten fra 2006 og opp til 2008. For da hadde en to siffra veksttakte i både utlånsvekst, kreditvekst og pengemengdevekst og boligprisvekst. Og det er faresignal. Sant? Når styringsrenta av andre forhold ble presset veldig lavt ned, så hadde en ingen virkemiddel for å dempe den kraftige kreditveksten. Det har en fått nå. Men da skal en jo passe seg for at en ikke lager en selv skapt nedtur fordi en skal løse et problem som en burde ha gjort for mange år siden. Så her er det viktig, og det opplever jeg jo at finansministeren har gjort. Sant? Den har brukt hodet og ikke bare sett på analysene de fikk fra Norges Bank og vært forsiktige. Og jeg håper jeg vil være veldig på ballen hvis en ser at kreditvekst, pengemengdevekst og boligmarkedet får for kraftig nedtur, for det vil skape så store negative ringvirkninger til økonomien. Og folk flest i Norge, de har blitt mer forsiktige. Vi ser det i økt sparing, privatkonsumet er svagt, folk er litt forsiktige. Og jeg tror rett og slett at folk er oppegående nok til å se at norsk økonomi har store utfordringer. Figuren til venstre viser inndekningsbehov i offentlige finanser i 2060 som følge av eldrebølgen. Det er noe Norge og hele verden står foran, en aldrende befolkning. Og hva gjør det med vekstevne, med utgifter til offentlig sektor i årene fremover? Vi vet at det blir en endring. Vi må øke skattenivået eller redusere velferdsytelsene.
I tillegg så har jo kommunene, som figuren til høyre vist, i en periode der norsk økonomi har hatt det veldig bra, økt gjelda si kraftig. Og det vil jo bli en utfordring i fremtiden. Og hvis en ser på figuren til høyre, så ligger jo Norge med den stipla linja veldig høyt i skatte- og avgiftsnivå allerede. Og det var jo grunnen til at Stoltenberg-regjeringen satte ned et utvalg for å se på skattenivå i Norge. At vi ser at alle land rundt oss senker særlig skatter mot bedriftsmarkedet, selskapsskatten. Og at Norge risikerer å få et dårligere klima for investeringer i fastlandsøkonomien enn landet rundt oss. Og derfor har selskapsskatten blitt satt ned. Og jeg tipper at det er, jeg håper å si, tyngdekreftene fra globaliseringen gjør at den må ytterligere ned. Og da blir jo 1000-kroner spørsmålet, hva skal vi beskatte da i fremtiden for å dekke inn alle de kostnadene med eldrebølgen? Og eldrebølgen har vi jo, den har jo knapt begynt i Norge. Sant? Til nå, som figuren til venstre viser, så har antall eldre per skattyter gått ned. Så vi har vært i en veldig gunstig posisjon til nå, og så begynner utfordringen fremover. Og utfordringen med eldre mennesker, det er jo at de konsumerer mindre. Sant? De er ferdige med å kjøpe hus og pusse opp og få ungene på skole og kjøpe bil. Og så faller konsumet når de blir eldre. Det her er faktiske tall samlet inn i USA som viser snitt konsum i befolkningen for ulike aldersgrupper. Du kan lese mange kule ting. For eksempel så er du den årsklassen der du konsumerer mest potetgull i USA, det er når du er 42 år. Og så slår liksom helsebekymringene inn etter det. Og når du passerer 70, da er det liksom det eneste du tenker på, det er å dra på krus. Og etter det så er det liksom da skal du bare ha dop og så helsetjenester. Så nå har jo Mick Jagger er jo passert 70, så jeg tror vel, jeg får jo håpe det fortsatt er sex and drugs and rock and roll han er opptatt av. Det som er viktig i debatt, det er jo at vi ser at vekstkraften i mange økonomier har bikka, sant? Og det er et lite apropos, kan vi risikere samme utviklinger som vi så på begynnelsen av 70-tallet, at etter vi har tatt ut mange produktivitetsgevinster, økt handel, liberalisering, innovasjon, så skjer det noe med vekstkraften i økonomien. Det kan være lange trender som vi nå står foran i Norge og globalt. For vi ser at produktivitetsveksten bytter imot, vekstkraften er svak, og det blir satt ned produktivitetskommisjoner og studier for å finne ut hvorfor og hva kan en gjøre med dette her. Men det er ingen enkle løsninger på det, og jeg tror vi må begynne å erkjenne at det kommer til å gå litt tregere, det kommer til å bli litt tyngre å bli rik og tjene penger og få høy lønn som det har vært. Heldigvis så har vi en fri flytende valutakurs i Norge som et viktig element i den økonomiske politikken, og den har jo svekket seg nå som et konsekvens av litt svakere vekst i norsk økonomi. Og det gir jo et pusterom og en hjelp til eksportbedriftene. Men den skal være varsom med å bruke det som en sovepute for å tro at det skal liksom hjelpe eksportbedriftene til evig tid. Sant? Det er en engangseffekt. Og når den nå har etablert seg på et svakere nivå, så må den ha andre tiltak for å forbedre konkurranseevnen. Så oppsummert, som et bakteppe til paneldebatten, så tror jeg vi må erkjenne at vi er kommet i en ny økonomisk virkelighet, preget av en aldrende befolkning i de aller fleste land. Vi vil oppleve mye lavere kredittvekst, sant? For nå er det regulering av bankene som er på moten, og da vil en ikke få den samme kredittveksten som en hadde før. Det vil dempe veksten. Det er for så vidt bra, men det er en realitet at veksten vil bli svakere. I tillegg så har en, på grunn av globaliseringen, en overkapasitet i produksjon av varer i verden, som gjør at du har et deflatorisk press. Det er også noe som trekker ned vekstmuligheten i verden.
Konsekvensen er en lang periode med lave rente og lavere avkastning på sparepengene våre. Det er en økt risiko for korreksjoner i bankmarkedet, nei, i finansmarkedet, og det er fare for mer bankuro. En er ikke ferdig med krisen fordi en har løst finanskrisen i 2008 med rekordlave rente og pengetrykking som kan ha skapt bobler som vi nå ser tendens til i emerging markets landene. Norge vil ikke lenger kunne være et annerledes land. Det er høyst usikkert hva som skjer med boligprisene, men en kan ikke utelukke at de vil falle videre. Og jeg tror at den naturlige konsekvensen av svakere produktivitetsvekst er at lønnsveksten også vil dempes, og at den dermed ikke har den samme utviklingen i kjøpekraft i årene fremover som vi har opplevd til nå. Så det var, ja, om vi setter rosenrødt bilde av fremtiden, så er det, jeg tror vi står foran et strukturelt skift i verdensøkonomien, som det er bedre at vi forholder oss til så raskt som mulig, for å kunne gjøre de gode grepene for fremtiden. Takk for meg.